Programmet i samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Ti og en halv kilometer nord for hovedveien og 7 kilometer fra bygdaveien ligger Brein. En lita grend som har fostret store personligheter, som tidligere gårdbruker og bambussjåfør Hermod, kona hans Samari, som hadde et kjærlighetseventyr under krigen, men deretter forsvant både eventyret og kjærligheta. Men hun ble mor til trønderrockeren Leif Ove, og gårdbruker og skrythals Arnstein. De to sønnene har også hver sin sønn, Stein og Jostein. Og alle disse har etternavnet Brein. Mora til Jostein het Brein også før hun gifta seg, men ville gjerne beholde pikenavnet og heter nå derfor Arnhild Brein Brein. Mora til Stein heter Lisbeth Fiskelykken, oppkalt etter fiskebilsjåføren som kom til Lein annen torsdag. Hennes sønn ble plutselig styrtrik etter å ha arvet farens eierandeler i det som mange trodde var en bitteliten saftfabrikk i USA, men som altså viste seg å være aksjer, ikke i Microsoft, men i Microsoft. Som lander på bakken kan spire, det vil slå rot og vekst til et tre. Så kommer det rotskudd og tre blir til fire. Med sollys og regn kan underet skje. For oss som driver dyrking av original, som vokser opp med kultur i bygda Usala, er lyset og tårene i øynene vi ser den viktigste grunn. Se at vi står her. Det store ligger i det små. Mesterverk bygges litt etter litt. Selv den lengste reisa starter med et lite skritt. Drømmer skal drømmes, så kan de leves. Ingen blir best av å stå helt alene. Vi skjønner nok først hvordan innsats som kreves når vi har traska en god del av vei. For oss som driver dyrking av original, som vokser opp med kultur i bygda Usala, er lyset og tårene i øynene vi ser den viktigste grunn til at vi står her. Mesterverk bygges litt etter litt. Selv den lengste reisa starter med et lite skritt. Ja! Det store ligger i det små. Mesterverk bygges litt etter litt. Selv den lengste reisa starter med et lite skritt. Å være original oppi Brein, eller bli med å dra lasse i lein. Alt det vi fantaserer og skriver, det handler jo egentlig om vårt liv.
det store ligger i det små. Mesterverk bygges litt etter litt. Selv den lengste reisa starter med et lite skritt. Yeah! Det store ligger i det små. Mesterverk bygges litt etter litt. Selv den lengste reisa starter med et lite skritt. Den starter med et lite skritt. Hjertelig velkommen hit til Kimen Kulturhus og vårt nyeste show som vi har kalt Det ikke størrelsen å komme an på. Vi I kveld I Rånes Bremset, vi jo en liten gruppe, vi bare tre stykker på scenen I kveld. Og vi hver for oss født og oppvokst I trange kår, I små bygdesamfunn rundt omkring I Trøndelag. Ja, så Sigmund for eksempel som kommer fra Kvelia på Lierne, liten plass. Jeg kommer fra Vingsand ut I Osen, veldig liten plass. Sjøren Harald Morten Bremset som kommer fra Lånke på Stjørdal, jo en ganske liten plass. Og kanskje det derfor at vi så interessert I de tre små bygdene Brein, Lein og Klein. Og nå skal vi snart få treff på scenen en fra Brein. Og I motsetning til oss så mener vel han det at jo, det størrelsen kommer han på. Han liker å tenke stort, han en samfunnsbygger, han går fremst I utviklingen oppe I Brein og liker å sette plassen på kartet. Det stadig noe prosjekt som skal settes I gang, og det brukes peng. Og før han kommer så må jeg bare advare dere litt, han har et kraftig språkbruk til tider. Så hvis noen føler seg støtt, så beklager jeg det. Men han mener det godt, og han, som sagt, en samfunnsbygger. Og da vil jeg ønske på scenen. Hjertelig velkommen her nå I kveld. Fra Brein, ta godt imot Arnstein Brein. Ja, dette det. Nå blir det bedre I helvete. Ja. Hjertelig velkommen. Ja, god dag. Godt å se deg. Ja. Ja. Nei, faen. Hæ? Nå igjen, det så mengder, vet du. Etter det størrelse, så kommer han på. Ja. Du, Arnstein, siden sist så har jeg og jeg fått med meg det at du har tatt på deg forvalte formuen til nevøen din, Arnstein. Han arvet jo så mye peng. Å, men etter det var bra med peng, vet du. Ja, du har tatt på deg å investere og gjøre forvaltningen her, og da lurer jeg på hva slags investeringer har du gjort? Ja, jeg vet, jeg var borte I London der, jeg vet, og mordet opp der Royal Albert Hall, da, vet du. Stemmer det? Ja. Hvorfor det? Etter det, vet du. Hvorfor gjorde du det? Nei, vi tenkte å bygge makene ikke oppe I Breida, vi gjorde det, ja, vet du. Makene? Ja, der bedre London, men der Orge, der bedre! Sjå! Åk, og I helvete tomstokk, vet du. Så det var da jeg kom på, jeg vet du, akkurat. Der kom jeg på, jeg visste legg på en helmeter nå I Høgda, I Breida, I Jufna. Ja. Da blir vi størst. Og bedre, de har mye å si for meg at vi størst. Ja, for dere har bygd en tro kopi av Royal Albert Hall oppi Brein. Ja, jeg har ikke større. Ja. Og så har du kalt den opp etter far din. Ja, jeg har kalt den opp etter selv din, jeg vet du, kalt den for Royal Hermod Hall. Bedre. Det bra, Bort. Ja. Men du, nå går det jo noen rykter om, altså jeg så på Brein ut her for noen dager siden, at du har åpnet lommeboka igjen. Hva du har gjort nå, da? Nå jeg bedre gjort igjen, vet du. Vi ordnet inn. Jeg bygde en gedigen fotballstadion øst oppe I Snerkdal, da. En fotballstadion oppe I Snerkdalen? Ja. Snerkendal stadion I helvete monster. Ja, der det. I helvete monster, vet du. Se på her. Hæ? Oi. Her her, da, vet du. Det første byggetrinn. Men så tenker vi å klefte av, vet du, og brette ut det her, da, vet du, så vi jo bedre, vi skal bygge noe, vi bygger noe tribunet til over tregrensa. Oi! Ja. Da ble plass til mye folk. 240.000, tenker jeg. Oi, oi, oi. Og det bedre bra, den tenker jeg på, 240 til bygden. Det da, vet du, 1000 stykker kvar. Og da må jeg tenke hva mye pørse jeg går. Ja, hvis alle kjøper 1-10 kroner hver, så blir det 2,4 millioner hver kamp.
Jeg liker det her, jeg kjenner. Ja. Men du, har ikke du, Arnstein, glemt noe ganske vesentlig nå? For så vidt jeg vet, så har du ikke noe fotballlag å bebrenne. Ja, men HFR, med Bjørnstein Brein, han fortalte, vet du, vi har lag på 20- og 30- og 40-tallet, vet du. Jaha. Og da var det halvete god, vet du. Da var god. Bettere var så god, vet du, og mamma slagt partier, og så ble de bettere sendt til Mesterligaen, vet du, i høsten 42, ute i Stalingrad der. Bettere og røk på noen tapsiffer, vet du, som verden aldri har sitt ferdig, vet du. Bettere, vet du, det var ingen som kom med noe mer. Fra Mesterligaen? Ja, Mesterligaen, vet du. Ja. Det var en batalje, ja. Ja. Men Arnstein, nå har dere lag, eller? Ja, nei, nå er det, vet du, som blir bedre. Nå er pengene som rår, vet du. Så nå er det bedre. Vi vil gå og kjøpte opp nabobøgdas laget der. Lein? Lein, jeg kjøper etter opp Lein ballklubb og la dem ned. Ja. De var 99 og 3 kvart år, da, vet du. Så de måtte begynne å bunne seg på og skal ha 100-årsjubileum, vet du. Og jeg kjøpte dem opp og la dem ned og bedre. Det kjennes bedre godt. Jeg våkner om neten, jeg vet du, og jeg våkner, så kjenner jeg en smil om munnen. Bedre, Karin der, de fikk bedre, jo. Så nå har du da kjøpt opp Lein Ballklubb, lagt dem ned og startet, døpt om det til Brein Ballklubb, da? Ja, nå kaller jeg Brein Ballklubb. BBK. BBK. Bedre, vet du, mye så god roa. Ja, bra lag. Ja, bra lag. Mye så god roa. Vi er mye roa til å kjøre med 6 spisser, mye, vet du. 6 spisser? Ja. Da blir det mye mål. Ja, det blir litt mye baklengs, da. Men det blir hakket mer fremover, da. Ja. Bedre, vet du. Ja, så det såpass. Ja. Men du, på det samme Breinnytt, så var det noen som snakket om det at du også skulle kjøpe en trener til nye laget. Ja, det var en som sa det, vet du, at hvis du skulle bli litt ordning på her, da, vet du, ja. Så måtte du kjøpe Whitehart Lane. Whitehart Lane, du tenker da på gamlebanen til Tottenham? Nei, løsungen din og Penny, en Whitehart Lane. Ja, Penny Lane, ja, der er den, der kommer jeg. Da kommer jeg ikke bedre Whitehart Lane. Bettere, herre, det er kanon. Se på E14, det er bettere, vet du, det er bra. Ropte du for meg? Ja, jeg gjorde det, vet du. Er det noe som skjer? Ja, jeg vet ikke, jeg kaller ikke noen pressekonferanser, jeg vet du, men ja. De kom inn noen gang, vet du, det er tredje gang inn, jo. Nei. Ja, men skal jeg bare gå? Nei, du øver litt tørt først, at det er Karin her, da, vet du. Ja. Øver at det er publikum, da, vet du, ta det litt tørt først, som vi brukte å si hjemmeværende. Ja, jeg var ikke hemmeværende, jeg vet. Ja, jeg var det, jeg vet. Jeg har nå en fremskutt posisjon som nestfallagfører i mange år, jeg vet. Etter det. Altså, jeg skal ta et tørt. Ja, ta litt et tørt. Ja. Her er kanon. Her er det bedre mye oppi høy. Skal vi fortelle om denne brainstormingen? Ja, vi bruker å ha brainstorming oppi brain, min, vet du. Ja, men jeg var ikke med der, da. Nei, du var ikke med, du. Nei. Ja, brainstorming og Lein oppi Lein i da. Ja, det vet du. Det er kanon, altså. Men jeg kom på en kjempeide på denne brainstormingen, og det var at jeg kunne bruke sånne gule lapper til forskjellige ferger å notere på. Det er så intelligent, vet du. Ja. Dette er bedre smarte saker. Så nå så har jeg skrevet ned alle svaret, så nå mangler det egentlig bare noen spørsmål som passer at de svaret her. Det er det så smart, vet du. Det er bedre. Det er bedre mye på hodet. Skal vi ta første svaret? Ja. Og det var et godt spørsmål. Ja. Det var det, ja. Ja. Det var det, vet du. Jeg vet ikke helt hva spørsmål det kunne vært i. Kanskje eventuelt hvorfor jeg ble fotballtrener, for det er jaggu godt spørsmål. Når vi sa det her at du skulle ta det til tørt først, så skulle du ta det sånn i helvete tørt da. Nei, ikke så tørt da. Så du må begynne å få til noen stemmeskatt, det fremstår her. Kom igjen, prøv. Nei, jeg må bare fortelle at jeg har egentlig aldri haft noe stor fotballinteresse. For noen form for sport. I helvete! Jeg har interessert meg mindre for fotball enn for hester, og det har ikke interessert meg i det hele tatt. Helvete!
men jeg har interessert meg for tal. Nå vet jeg tal, bedre like tal. For det jeg arbeidet på sånn regnskapskontor før. Nå kommer det, vet du. Jeg var på regnskapskontor helt til jeg rykket opp og ble sånn over... Overregnskapsfører, vet du. Nei, det var ikke det. Det var over... Regnskapsfører. Overtallig, ble det. Ja. Jeg ble overtallig for regnskapskontoret. Så da har jeg notert et svar her hvis det kommer noen sånne spørsmål om 4 og 3 og 3 og 4 og 4 og 2 og 4 og 5 og 1, så har jeg notert det svaret blir 10. For alle det der, han der blir 10. Der tenker jeg. Etter det nå, vet du. Nå fikk jeg melding på øra, som man sier på Dagsrevyen. Og her står det at det er I som kjøper folk inn her i klubben. Er I? Nei, det er I! Ja, det er du. Det er I som kjøper folk og din klubb inn her. Ja, det er I. Ja, det er I. Ja, ja. Du kjøpt meg. Ja. Hva er mye? 365.000 betalte for å gjøre det her. Og så kjøpte han en Einar, for han var best med ball, var ikke sånn. Ja, men Einar var da vel den eneste som har ball oppe i bygden der nå. Ja. Ja, så egentlig så var ballen han kjøpt, og så fikk du en Einar på kjøpet, var ikke sånn. Ja. Men bedre, det var jo bra kjøp, det jo. Ja. Nå er siste, svar, siste svaret. Ta til litt nå. Ja. Og det er et sånt svar som er bankers. Ja. All fotballtrenere har svaret det her når han blir intervjuet. Er du klar? Ja, jeg er bedre klar nå. Det er en grand finale her nå. Ja, fotballen er rund. Ja, vet du, helvete. Ja, det var det. Det sto. Batten, da vet du, Maitar, 365.000 er betalt. Maitar, du skal bedre få kjøpe 100 pørser i et helt år. For Maitar! Rånes! Ja. Rånes! Hei, hei, Spett. Hei, hei. Hei, har du ikke sett den fine treningsstudien jeg har fått på... Snerkendal stadion da. Kjempefint. Ja, ja, ja. Det er så bra. Har du fått deg jobb der, eller så virker det bra? Har du fått deg jobb? Ja. Hæ? Jeg er blitt sånn VPT. VPT? Altså, Lisbeth, jeg har jo hørt om PT. Det er jo personlig trener, men VPT har jeg aldri hørt om. Du må forklare hva... Ja, veldig personlig trener. Veldig. Åja. Og det har jeg fått. Ja, ja, ja. Og det er altså, jeg er dypt... personlig for over alle mine klienter, skal du vite, Rånes. Sant. Og Lisbeth, hvis du skal trene andre, så må du jo være i veldig god form selv, sant? Selvfølgelig er jeg i god form. Jeg spinner, og kosthold er veldig viktig. Hva har trykket jeg her? Ja, du tenker selvsagt på riktig kosthold, da, Lisbeth. Det er mye kosthold. Altså, du, Rånes, ja. Følg med. Ja. Du får ikke en sånn kropp som det her hvis du står over noen av måltidene. Nei. Husk det. Jeg ser det. Vi må ha spinningmusikk, god spinningmusikk. Og gjerne live, det må vi ha. Hæ, kan du si noen live spinningmusikk? Det har jeg aldri hørt om det. Nei, det er ikke vanlig. Har ikke en Arnstein fortalt deg det? Nei, hva da? Han skulle gi masse store summer for at du skulle være min personlige spinning-gitarrist. Spinning-gitarrist? Nei, jeg har aldri hørt om det. Vi må jo teste denne gode musikken, altså, om du kunne kanskje ha... gjort det før, så vi tester den før vi slipper den kundene våre. Ja, kan gjøre et forsøk, men da må jeg ha med flere musikere. Sigmund, blir du med? Jeg blir med. Hva, har du noen forslag til noe musikk? Jeg må nesten ta noe sykkelmusikk, da. Du, her, et forslag. Den går i edur. Bare hedder på, den er ganske kjent. Den går sånn. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. Rånes, ja. Rånes, det går alt for sakte! Ok, vi kjører opp farten litt da. Listen, listen, call on, call on.
youth. Time after time, I've done my sins, but committed no crime. And bad mistakes I made a few. I had my shells and kicked in my face. Skjelettet viktig for å få nok kjøtt på beina. Du bærer ikke tyngre børa på en lengre rygg. Puslespillet blir i komplett hvis det mangler brikker. Ikke noe svi så gærlig som bitte fra en knopp. Du kan gi fra deg mye hvis du tar det siste stikket. Starten kan være dårlig hvis det ender godt. Det i størrelse det kommer på. Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.